Hei, da skal vi til Krimfestivalen på Sørlandet og treffe Gunnar Stålensen og Hans Olav Ladum, som sjefen for hele festivalen. Litt i Tvedestrand og litt på Bokhotellet. Spennende! Og allerede da vi tar av E18 mot Risør for å komme til veien mot Lyngør, er det krimmørkt. Det vil si skumring med regn. Det var en litt dyster, trang, smal vei innover mot hotellet. Der krimfestivalen skal foregå. Og cirka klokka 17:30 er vi fremme på Bokhotellet, Lyngørporten. Der store deler av programmet skal foregå, blant annet åpningen av festivalen nå klokka 7, med Hans Olav Ladum, selveste. Og så er det middag klokka 8. Stort takk til Bokhotellet og til Bokbyen og alle de... Og etter velkomsttalen til Hans Olav Ladum, så var det flere forfattere som presenterte seg. Blant annet Marit Reiersgaard, som er nominert til Riverton-prisen. Hun stilte i et spesialdesignet skjørt laget av omslaget til boka si. Og på lørdag reiste vi inn til Bokbyen Tvedestrand sammen med forfatterne for å løse en lokal krimgåte, for å være med på en boklansering, og for å besøke Norges største bokantikvariat med over 70 000 boktitler. Og rett før middagen på kvelden så kommer festivalgeneralen en tur innom bobilen min. Ja, og du holder på med en bok også for tiden? Jeg holder på med en ny krimroman om K2 Patricia som kommer i august og får titelen Sporvekslingsmord, og denne gangen blir det litt langrennskrim, så jeg gjør litt ulike ting med den samme hovedpersonen. Ja, ok, akkurat. Ja, ja, men det blir spennende for bobilfolket. Vi er glad i krimbøker. Ja. Leser masse når vi er på tur. Ja, får vi håpe at det blir flere som kan ha interesse av det. Ja. Og så går vi begge to til en blodig middag på hotellet. I dag er det søndag, og vi bare nyter utsikten fra hotellet her. Og jeg leter litt etter Tom Christensen og Gunnar Stålensen og Merete Junker for å få en siste prat før vi reiser hjem. Den siste dagen av krimfestivalen. Og her står jeg, men nå er det noen som har satt seg i bilen min, av en eller annen grunn. Hei, hei alle dager. Her var det kjent folk. Det var Tom. Her er vi. Og så er det Gunnar også. Her er Merete. Ja. Hva synes du om skrivestua mi? Herlig, herlig. Så vi gjerne har hatt sånn skrivestue selv, det. Ja, tenk deg det. Og her, her er vi parkert ved sjøen og... Ikke sant? Veldig fint. Ja, justerer litt. På størrelsen med den jeg har hjemme, men den står fast der nå, så den kan ikke flyttes på. Nei! Ja. Og såpass. Er det ikke større? Så det er kroken her, nei, det er ikke så mye mer. Ja, men har du bobil? Eller? Nei, jeg har ikke bobil. Det var ikke nei, det, nei. Nei, det var kontoret mitt hjemme. Skrivestue. Ja, ikke sant? Akkurat. Men Merete, du har jo til og med, du fortalte meg i starten, til og med har med en bobil i en av historiene dine. Ja, faktisk. Ja. I romanen Puma Sommer så er det faktisk en bobil, og i den bobilen reiser morderen rundt og jakter på sitt offer. Akkurat. Så en bobil kan brukes til så mange. Ja. Men det du skriver på nå, hva er det det handler om? Nei, det handler om, altså det, der er vi i en helt annen verden. Ja. Der er vi på et museum, og fortrinnsvis. Det handler om et teater, en oppsetning, ting som skjer på et museum. Et veldig sånn lite tett miljø. Akkurat. Ikke mye reising, ikke mye biler. Den kommer i år, den boka di? Jeg vil helst at den kommer veldig tidlig neste år, så får vi se. Ja. Akkurat. Flott da, takk skal du ha. Gunnar. Blir det en Varg Veum i år? Det håper jeg at det blir. Det har i hvert fall kommet sånn ca. 150 sider inn i den, og enda er det lenge frem til jul, så det er ingen bobiler der, men det er en gjeng med meget farlige MC-folk, så vi er i hvert fall bevegelige småskurker, kanskje det vil vise seg. Akkurat. Yes, så spennende. Tom. Ja. Finans, eller hva blir det? Nei, det er, jeg beveger meg litt vekk fra finans, men det er en thriller. Da. Jeg har skrevet litt flere sider enn Gunnar. Ja. Skrevet 320 sider, så jeg mangler en 70-80, tenker jeg. Så begynner å nærme seg. Når kommer boka? Den kommer i oktober. Ja.
Så bra. Jeg treffer jo veldig mye bobilfolk og campere rundt på turene mine, da. Og de er veldig glad i å lese. Ja. Så da har jeg tre gode nyheter å fortelle. Så bra. Ja. Hils dem, da. Hils til alle sammen. Og les alle våre gamle bøker. Se og pelle dere ut, for nå skal jeg overta skrivelsen min. Vi stikker ved. Vi stikker ved. Takk for besøket. Ja, ha det. Men etter å ha kjempejagt forfatterne ut av skrivestua mi, så løper jeg etter dem for å få et bilde sammen med meg. Ja, ta med deg en forfatter til deg. Så er det på tide å reise hjemover etter en fantastisk fin helg. Mye deilig krim og spenning. Gode samtaler med fine folk og kjente forfattere. Og masse signerte bøker i bagasjen.